Hjertelig velkommen skal du være hit til Longyearbyen. Vi befinner oss nå på en øy ute i havet, midt imellom fastlandet på Norge og Nordpolen, og vi skal ut og kjøre flybuss på Svalbard. Velkommen skal du være til Svalbard. Vi er ute og kjører en buss fra flyplassen og inn til Longyearbyen. Og den strekningen, den er kortere enn fra meg til butikken hjemme. Det er Svalbard Buss og Taxi som drifter flybussen her i Longyearbyen, og vi kjører i et mektig terreng. Vi befinner oss på en øy midt ute i havet. Vi er like langt fra Nordpolen som vi er fra fastlandet i Norge. Vi har altså snødekte fjell, vi har reinsdyr i gatene, og isbjørnen ligger og lusker bak hver eneste sving. Og her på øya så er det cirka i underkant av 5 mil med vei. Så det er ikke så mye å kjøre på. Allikevel så er det altså Volvo 9700 HD som vi cruiser rundt med her oppe. Den bussen vi kjører med nå, det er faktisk Svalbard Buss og Taxi sin aller nyeste buss. Denne her er hentet ifra Jensen Turbuss på Østlandet. Svalbard Buss og Taxi disponerer 14 busser. De har faktisk busser som er tilbake til 20 år gamle. Kuriositeten her er jo en gammel Star 501, men den er dessverre ikke i drift. Den er bare som delelager. Men da vi var her for mange år siden, så var disse bussene fortsatt i drift. I tillegg til flybussdriften så opererer også Svalbard Buss og Taxi en del sightseeingkjøring i vanlige tider. Nå under pandemien så går det ikke noe sightseeing, men i vanlige tider så er det faktisk 2 sightseeingkjøringer her på øya daglig. Og så er det også taxidrift med også mulighet til rullestolplass ombord. Flybussen, den går jo selvfølgelig fra flyplassen og inn da til Longyearbyen sentrum, og den kan gå helt opp til Nybyen hvis det er folk. Om ikke, så stopper den ved de hotellene som er i byen, og Radisson Blu da inne i sentrum er jo et av de største stoppene den har på ruta. Det er en del studenter som bor her på Svalbard, det er mange gruvearbeidere, og så er det jo selvfølgelig turismen som er en stor bidragsyter til både flybussen og til Svalbard som øy og samfunn. Dessverre så er jo gruvene på Svalbard begynt å legges litt mer og mer ned, men vi ser jo fortsatt at byen Longyearbyen er i en enorm vekst. Det har skjedd enormt mye inni selve byen fra da vi var her første gang til nå. Det har kommet masse nybygg, og bare mens vi snakker nå så er det enorme produksjoner av nybygg i Svalbard og Longyearbyen, så det er tydelig at de har en plan om å opprettholde drift av i hvert fall turismen her på øya. Og det er viktig, fordi det er mye spennende historie her på øya. Både det russiske Barentsburg, vi har pyramiden, Ny-Ålesund, og vi har selvfølgelig da Longyearbyen og det som ligger rundt her inne. Og det er en unik opplevelse å være her, så har du ikke vært på Svalbard ennå, ta flyet opp, og du får en opplevelse du kommer til å huske resten av livet. Og da kan du selvfølgelig også ta en tur med flybussen her inn til sentrum når du kommer hit. Å kjøre på Svalbard, det er en mektig opplevelse, fordi vi er på en plass som man nesten ikke tenker eksisterer. Her oppe er det et bittelite samfunn. Det bor ca. 2500 mennesker her, og det er mer enn 3000 isbjørner på øya. Det er faktisk mer isbjørner enn fastboende her ute. Og du får jo ikke helt lov til å være fastboende heller, for du må ha adresse i Norge eller et annet sted for å kunne bo her. Man føder ikke barn her, man blir ikke syk her. Man er her egentlig kun for å jobbe. Veiene her på Svalbard, de er veier. Altså det er flyplassen til sentrum som er den største trafikkveien, og ellers så er veiene bare til og fra hus inne i selve sentrum. Og så har du da veistrekket som går helt opp til gruvene, litt lenger inn i dalen her ved Longyearbyen.
De fleste veiene er asfalterte, men store deler av året så er det jo snødekte veier. Og faktisk fra Longyearbyen og inn de 7 kilometerne helt inn til gruvene er det faktisk grusvei. Og det er humpete, hullete, og nå som det er litt smeltevann, så er det ekstremt vått og skittent også. Så det er artig å kjøre på Svalbard, og du møter nesten ikke biler. Det er mer reinsdyr i gatene enn hva det er bil. Men det som overrasker er antallet lastebiler som er på øya her. Det er mye tungtransport som går her, så det er jo alt fra gruveting til postbiler til anleggsarbeidere, spesielt nå som de bygger så mye her i Longyearbyen. Det er jo lett å si det at nå passerer vi verdens nordligste ditt og datt, men det gjør vi jo her på Svalbard. Vi har akkurat passert verdens nordligste bryggeri. Her passerer vi verdens nordligste Circle K. Men det er jo ikke så rart, fordi neste fastland vi møter, det er faktisk Nordpolen. Og vi ser jo det at bygningene her er litt sånn brakkebyaktige. Allikevel så har man jo da et flott kulturhus her inne, og vi ser overalt spor av de gamle malmveiene som gikk her oppe med vogner for å ta malmen fra fjellet ned til havnen og til båter. Det er et mektig syn med de bratte fjellsidene og husene som ligger her inne i mange forskjellige fine farger. Altså, Longyearbyen er et spektakulært skue. Det er ganske artig å kjøre gjennom Longyearbyen sentrum og se på alle byggearbeidene, fordi alt av hus her i byen står på påler, og dette her er på grunn av permafrosten som ligger nede i grunnen. Her på Svalbard så varmes husene opp av fjernvarme, og kraftverket passerer vi akkurat her og nå. Det er et kullkraftverk som drifter all elektrisitet her på øya. Og så er det jo en liten fun fact at flybussen her har faktisk blitt forespurt om å drifte på elektrisitet. De har jo et ganske hardt klima, og det å kunne få til det, da skal du ha ganske solide, gode busser. Men i tillegg så vet du at når kraften kommer fra kull, så er det ikke så grønn energi som man kanskje skulle håpe på. Og så må jeg si det at det er utrolig hyggelig å komme hit til Svalbard, midt ute i isødet ute i havet, og så får vi fri tilgang på alt som heter buss. Så vet du hva? Nå skal vi kjøre tilbake til garasjen, og så skal Tom få lov til å kjøre en ordentlig god gammel norsk busshistorie. Dette her er jo som å være hjemme, nesten. Jeg har jo en kontrast selv, privat. Så å kjøre en Vest Horisont er jo for så vidt ganske likt i førermiljøet. Men dette her er jo en Scania-chassis på denne, jeg har jo Volvo. Så instrumenteringen er litt annerledes. Og en annen ting, det er at selv om dette her er en optikryss, så fikk jeg beskjed om å ta oss og kjøre manuelt. Dette her er jo Vestbygg nummer 3549 fra 2005. Altså et ordentlig norsk håndverk. Det er solid, du merker det når du kjører den, at den ligger godt på veien, og det er godt sammenskrudd. Vest har jo en lang historie i Norge. De var jo en av de største bussbyggerne som vi hadde, og eksisterte jo fra midten av 60-tallet og frem til rundt 2011. Og på midten av 2000-tallet, da var produksjonen på det meste. Da lå det på rundt 250 busser i året. Og dette her er jo en 2005-modell, så det er jo fra den tiden som det ble produsert flest busser hvert år. Denne her bussen her er jo 15 meter lang. Det merker man jo når man skulle ut av parkeringsplassen der denne bussen står oppstilt. Men igjen så har du god kapasitet. Det er hele 63 sitteplasser i bussen. Det er hekktoalett, og det er bakdør. På passasjersiden så er det 3 luker. 2 av de er hydrauliske, og de er parallelluker. Og den siste er en mekanisk vippeluke. Det som vi legger merke til i disse her bussene som går her oppe, det er jo det at
andelen Volvo-busser stor. For å si det sånn at det vel over 90% Volvo-busser, og så det et par gode Scaniaer inniblant. Og for dere som glad i Scania, så må jeg få lov å skryte av denne bussen her. I kjørende stund så har denne bussen her gått 925 000 kilometer. Jeg helt sikker på det at før denne bussen her pensjonerer seg, så har den godt passert 1 million. Altså, vi ganske langt nord, og her oppe så biter ikke rusten seg fast så godt. Altså, vi jo vant til Vestlandet, og får vi tag i en buss fra Vestlandet, så vet vi at det mye rust på det. Men her oppe, selv om vi kjører med havet 10 meter ifra oss, så det ikke rusta som tar de bussene her oppe. Her tar behandlingen, altså veien, tar knekken på bussene. Det dårlig vei her oppe, fordi at det ikke så mange kilometer med asfaltert vei, og selv den biten som asfaltert, fryktelig dårlig. Det som litt artig, det at når vi kjører rundt her, så ser vi jo at det står litt busser rundt forbi. Der står en gammel avvarter med ski på, og ikke hjul. Der står noen beltebusser. Og ikke minst, der står en Vest V25 rett på siden med nå. Det vil si at det har vært noen Vestbusser opp gjennom tidene her på Svalbard. I Arendal, der jeg bor til vanlig, så var det i mange år et kjent landemerke. Det var en gammel Hino-buss som ble brukt som røykebu. Her oppe på Svalbard så det faktisk en ekte røykebu her også, og det en gammel Sisu-buss, altså en finsk bygd buss som brukes som røykebu her. Jeg må jo få lov å konkludere med at jeg trives godt bak rattet i denne bussen her. Selv om bussen over 15 år gammel, så føles den solid og god. Nå, etter å ha kjørt dessverre ikke mer enn 5-6 kilometer, så tiden inne for å kjøre tilbake til verkstedet og hilse på daglig leder Rune Moen. Jeg Rune Moen, daglig leder for Svalbard Busservice og Svalbard Buss og Taxi i Longyearbyen. Vi har 14 store busser, og vi har 5-6 taxi- og minibusser i tillegg. I en normal driftssesong så har vi mellom 10 og 15 fast ansatte. Selskapene våre en del av et større konsern. Morselskapet her i Longyearbyen LNS Spitsbergen, som anleggsentreprenør. Det sikkert noen som har sett på fargen vi har på bussene, og den stammer jo da ifra vi begynte å kjøpe busser fra tidligere Klæburuta. Så fortsetter vi med den flybussfargen som Klæburuta hadde, og den har vi ivaretatt. Nå på de senere modellene så har vi da kuttet den røde stripa, men ellers så den blåfargen som alle kjenner igjen da. Vi har fortsatt busser fra Klæburut-tida her da, med de gamle motivlakkeringene i hekken. Ja, når vi kjøper en buss i Norge, så må vi frakte den først da opp til Tromsø. Der blir den da løftet ombord i lasteskip, som bruker 2 dager over til Longyearbyen da. Her går jo bussene på svarte skilt, så vi leverer jo inn, hvis vi kjøper en brukt buss i Norge, så leverer vi inn kvittskiltene og bytter til svarte skilt i Longyearbyen. Vi kunne jo egentlig ha kjørt med hvite skilt sånn sett, men de ønsker jo at alle kjøretøy i Longyearbyen kjører på svarte skilt, og det har jo hovedsak med at Svalbard avgiftsfritt område. Har du et kjøretøy i Longyearbyen, så har det svarte skilt, så skal du ta det til Norge da, så må du bytte skilt. Klart, har du kjørt på hvite skilt her, så har det vært lettere å kunne ta en bil ned til Norge og fortsatt kjørt avgiftsfri bil da. Men nå, du må omregistrere da. Tusen takk for at du så filmen her i dag. Og om du liker det du ser, så klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss på en annen plass. Ha en god dag.